Petter Thoresen oppe på Olympiatoppen og samler troppen og ser han stå. Ja, nå har vi begynt oppkjøringen til VM og et U25-lag som skal til St. Petersburg, så i dag har gutta fått beveget kroppen sin bra. Har noen Vålinga-representanter her sånn? En Joakim Sommer Nilsen som har veldig lyst til å dra til St. Petersburg, fikk jeg med meg. Ja, det er veldig lærerikt å komme ut og spille. Og Joakim er jo en lovende ung herremann som trenger å se hvordan det ser ut litt på seniornivå utenfor landet, så det blir spennende å se. Så rutinert landslagsspiller Stefan Espeland, men en litt overraskelse for mange er Tobias Lindstrøm som er oppe her og trener. Ja, han er med og trener nå, for vi hørte jo at han har planer om å bli norsk. Han har ikke blitt det enda, så, men det jobbes med den saken. Vi vet ikke om vi rekker å få han til å få det norske passet, men vi spurte om han ville være med å trene, så for hvis det skjer noe raskt, så er jo han en veldig fin tilvekst til norske landslaget, det vil jeg tro. Han selv sa jo, selv om jeg får passet, så er det ikke sikkert at jeg får en plass, det skal tenkes på det også, men du ser for deg at det er mulighet for han å ta plass i VM-troppen hvis passet kommer i posten i tide? Ja, så han må jo prestere i treningskamper hvis vi velger å spille den. Vi må faktisk se han litt og hvordan dette ligger han, men han har jo dominert Gateligaen i mange år nå, og er jo godt trent og er sugen på å spille for det norske landslaget, så han har jo en stor sjanse til å kvalifisere seg, men han må jo ut og spille noen internasjonale kamper sammen med oss, og så får vi se om han rekker det, eller om han er god nok. Jeg har vært i Norge en stund og kjenner jo til flere av spillerne på landslaget fra før, altså de faste spillerne. En fordel er også at man kjenner litt spillestilen til de man skal spille med, da. Ja, absolutt. Og norsk ishockey er ikke så stor, så vi kjenner hverandre. Så han kommer jo fint inn i gruppa, og alle synes det er gøy at han har lyst til å bli norsk. Og vi får bare se, og han får jobbe og slite sammen med gutta nå frem til påske, så skal vi ha noen dager fri da, og kjører vi på etter det igjen. Er det en tropp som kan prestere når de må, så OL i år, ny rekord, det blir bra dette her. Ja da, det er klart, vi møter alltid god motstand da vi er ute med A-landslaget, men vi har trua på oss selv, og vi skal forberede oss så godt vi kan nå frem imot et VM som blir tøft, så vi får det sikkert til på en eller annen måte vi. Men så må man jo ikke glemme at det er deilig å være norsk i Danmark, så man kan jo kanskje ta med litt av det. Publikum kanskje blir større enn det det har vært tidligere for Norges del, da. Ja, nå synes jeg faktisk norsk publikum har vært flinke til å dra til disse mesterskapene, så det er bare pluss at det er i Danmark. Nordmenn liker seg i Danmark, og det håper jeg vi også klarer å trives ut på isen der og plukker de poengene vi må ha. Da blir det spennende å se da, om det blir en gammel svenske med i troppen når turen går til Danmark. Ja, han er vel ikke så gammel, men det hadde vært fint om han hadde fått et rødt pass. Det hadde vært veldig fint.